Velkommen til Rektors rom denne siste dagen i mars måned. Selv om det litt kaldt ennå, så det tydelig vår i lufta. Og det jeg opptatt av i dag læring og læringsmiljø. Jeg skal gi noen eksempler på spennende ting som har skjedd i løpet av uka, og komme med en utfordring. Vi inne i den tredje uka av unntakstilstandene, og jeg ser daglige eksempler på at undervisningen godt i gang. Ta ensembleledelse, for eksempel. Det et emne der man har brukt video i undervisningen ganske lenge allerede. Men hva skjer nå, når man skal lære seg å dirigere og sitte fast på hybelen? Jeg starter med høyre hånd, dere starter med venstre hånd. Nå fortsetter jeg med samme hånd, og 1. Denne vakre koreografien fortsetter en stund. Sigmund instruerer, Katrine observerer, studentene holder takten. Jeg spurte Sigmund og Katrine etterpå hvordan det var å undervise ensembleledelse på Zoom. Det var jo ikke så stor forskjell på dette og det å stå faktisk i det samme rommet og gjøre det, for at vi gjorde øvelsen på samme måte. Men det klart at litt annerledes var det, ikke minst på grunn av det som var av delay. Hva sier du til det, Katrine? Jo, litt delay det, men samtidig som Sigmund tar studentene gjennom øvelsene, så får jeg sjansen til å sitte og observere samtidig og gi tilbakemelding. De har gått inn i isolerte rom også og jobbet i kollokvie og gruppe før vi gjorde dette opptaket. Og så sier studentene selv at det som var nytt og positivt, det var at de kunne se seg selv mens de gjorde øvelsene, og det betyr at de også kan korrigere så de får en perfekt slagfigur. Og det synes vi et bra tillegg som en sånn slags blended learning som vi kan bruke i fremtiden. Et av fagmiljøene som virkelig har grepet denne muligheten hørelære og musikkteori. Og her får dere se et kort utdrag på hvordan det ser ut når Ragnhild Briseid skal forklare 5 mot 3. Vi har en polyrytme, i dette tilfellet 5 mot 3. Hva gjør vi da for å vite at vi plasserer de 5 nøyaktig der hvor de skal være i forhold til de 3? Da kan man egentlig bruke hånda si som redskap. Så hvis du nå bare har hånda di på bordet, og så kan du begynne å telle med fingrene dine. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 og 3, rå 5. 1, 2 og 3, rå 5. Så det du har i venstre hånd ågene. 1, 2 og 3, rå 5. 1, 2 og 3, rå 5. En annen som god til å forklare vanskelige ting på en enkel måte Live Roggen, som for tiden underviser jazzstudentene fra hjemmekontoret på Nesodden. Og her tenker jeg vi synger i grunnstilling, ja. Og her det da, når vi får disse her pilene, så må vi analysere baklengs, husker dere har sagt det før? Hvor det vi havner? Når havner vi på en ener? Ok, så den femmeren dens, og så den femmeren dens, og så den femmeren dens, og den femmeren dens, og den femmeren dens. Men hva det som egentlig hjemmehørende i en skala her da? Dette her 1-7? Det tror jeg ikke, fordi vi går jo aldri, vi bekrefter aldri at vi på en måte har begynt å spille blues eller noe som den får ikke den funksjonen. Den blir bare en femmeren til en femmer til en femmer. Enkle virkemidler, penn og papir, en iPhone, en mikrofon, 10 minutter på en låt hun kanskje ville ha brukt en hel klassetime på til vanlig.
Det som jeg oppdager når jeg først blir tvunget til å undervise digitalt og lage disse videoene i jazzteori, er jo at det er jo helt genialt, dette her omvendte klasserommet, egentlig. Da kan jeg forklare, synge, vise, og så kan de øve, spole tilbake, stille mer konkrete spørsmål når de har skjønt hva jeg har sagt. I det hele tatt, jeg synes det er en helt genial form for undervisning. Jeg tror vi fortsetter med det også etter at unntakstilstanden er over. Ja, mye tyder på at vi skal fortsette med det, også etter at ting er tilbake til det normale. Mye tyder også på at vi har begynt å få undervisningen på nett til å fungere. Vi har altså fått læringen tilbake, men hvordan får vi tilbake læringsmiljøet? For noen dager siden fikk jeg en e-post fra en student som oppsummerer dette på en veldig god måte. Her står det: selv om jeg får undervisningen min på internett, mister jeg nå det jeg ser på som den viktigste delen av utdanningen min, nemlig å arrangere konserter, teste ut ting, snakke med medstudenter, lære fra andre, og viktigst av alt, være i kontakt med andre studenter, og være i miljøet på NMH. For meg oppsummerer dette en av de største utfordringene vi har, særlig hvis denne situasjonen skulle vare lenge. Hvordan kan vi skape et læringsmiljø på nettet? Og i løpet av de 2 første ukene har vi jo brukt nettet til mye annet enn undervisning. Det har vært studentquiz, videokonferanser, møter, seminarer, forum, til og med fredagspils. Kunne vi prøvd noe annet? Hva med kammermusikk på nett? Orkesterutdrag, bladspill, repertoarspill, lyttekveld, filmklubb, sjakkturnering, matlaging, FIFA-turnering, stuntkomponering, lære bort et instrument, improstafett. Jeg er overbevist om at dere har langt flere og langt bedre ideer enn disse. Og vil da oppfordre dere til å dele noen tanker i kommentarfeltet under her. Hvordan kan vi skape et læringsmiljø på nett? Hvordan kan vi holde den faglige kontakten? Hva kan NMH gjøre, og hva kan du gjøre? Del dine forslag, skriv kommentarer, jeg leser alt dere skriver og svarer på det aller meste. Vær kreative, vær konstruktive, vær ambisiøse, og kommer det gode forslag på hva NMH kan gjøre, så tar jeg utfordringen. Siste utgave av Rektorsrom før påske kommer på fredag. Da skal jeg oppsummere disse 3 første ukene, og forhåpentligvis gi informasjon om hva studieutvalget har besluttet denne uka. Frem til da, ta godt vare på hverandre, hold ut, hold avstand, men hold kontakten, også faglig. Vi ses på fredag.